Kjære alle sammen. 17. mai er Norges nasjonaldag. Da feirer vi at Norge fikk sin egen grunnlov. Da bruker de fleste og feirer med å gå i tog, spise is og synge 17. mai-sanger. Men ikke i år. Vi kan fortsatt spise is og synge 17. mai-sanger. Men i år som i fjor blir 17. mai-feiringen litt annerledes. Koronapandemien har påvirket livet til oss alle. Jeg har lyst til å skryte litt av elevene på Halsen skole. Selv om hverdagen fortsatt er helt annerledes, og det kommer nye regler om hvor vi skal være og hvem vi skal være sammen med, så er det noe vi har klart godt. Vi kan fortsatt være sosial, men på en litt annen måte. 17. mai er en festdag, og vi skal kose oss. I dag er det lov med god mat og drikke, være sammen med dem du er glad i, og nytt vårværet på denne fine årstiden. Vær glad og takknemlig for at du bor i dette flotte landet, og ha en strålende 17. mai. Gratulerer med dagen! Hipp hipp hurra! Bra! Skal vi se om de fikk...